Josef Stalin var jo på mange måter en tyrann, og er rettmessig blitt kjent for en relativt tyrannisk hersker i Sovjetunionen. Det de færreste er klar over, var at Stalin var veldig opptatt av å definere nasjonale minoriteter i Russland, og definere nasjoner. Det var faktisk det han gjorde når han var folkekommisjonær for nasjonalitetene i Lenins første regjering. I den grunnloven som Stalin laget i 1936, så skapte han en haug med sameting. Det var nemlig slik at alle fylker i Russland ble delt inn i to grupper. Enten var de såkalte titulærfylker, det vil si de hadde navnet etter en etnisk minoritet som bodde i fylket. For eksempel Tatarstan, det var fylket til tatarene. Og Tsjetsjenia, det var fylket til tsjetsjenerne. Så at denne jernkansleren, ville det sagt Stalin, var opptatt av nasjonale minoriteter, er jo egentlig en liten overraskelse.